altså hjertelig velkommen til dette leseprøve. Dette leseprøve. Jeg vil si at denne dagen for meg i dag, hvor jeg skal gjøre musikal for første gang i livet, nesten kan sammenlignes med første dag jeg kom på teatret etter at jeg var ferdig med teaterskolen. Jeg heter Heidi Rudellingsen, og jeg skal spille Alex i Flashdance. I dag har vi hatt første møte med ensemblet. Det har vært kjempefint. Rollen min, det er jo Jimmy Kaminski, et eller annet. Og han er jo en stand-up-komiker som gjerne vil bli stor. Altså, han er en prøvende komiker som ikke helt får det til. Så jeg er jo typecastet der. Jeg spiller Sisi i produksjonen. Jeg skal være da bad guy. Mathias. Sisi. Hallo, folkens! Vi er Absens! Og vi skal være med på Flashdance. Og vi har kommet helt ifra Bergen og hit til Oslo for å gi dere det beste vi kan. Vi skal jobbe steinhardt. Vi skal gjøre alt vi kan for denne forestillingen som blir helt kanon for dere. Velkommen. Min første møte når det gjelder Flashdance. Jeg er et team her med Tore, med Gusty og med Mathias. Jeg heter Mathias Karlsson, og jeg er regissør for høstens herlige gledesmusikal Flashdance her på Chateauneuf. Första mötet med casten, den är alltid det är som att gå till skolan för första gången. Första skolmöte, man ska möta kamraterna. Och några av oss känner varandra sen förut, men det är ändå den här nerven, lite nervositet, pirrigt, glädjen och sen för mig som regissör att få sitta på första läseprövet och höra orden komma till liv med mina skådespelares röster. Det er helt fantastisk. Da ser jeg, vær så gode. En stor applaus for vår egen Alex. Du danser du også. Hvorfor kan ikke du gå inn? Det er en heftig musikal. Det er mye som skal læres på kort tid. Og det er både veldig gøy og litt skummelt. Så jeg går inn i det med litt ærefrykt. God kveld, folkens. Jimmy heter jeg og jobber som komiker her på Harry's. Klar for å dø av latterkrampe. Influensatider og allergiske. De er allergiske mot deg. Jeg skal være Harry Green, som er da han som eier et sted som er utgangspunktet for alle danserne, som forsøker seg ut i den store verden, men kommer tilbake til Harry Green. I'm Matthew Reeve and I'm the musical supervisor for Flashdance. I'm Kirsty McDonald and I'm going to be choreographing Flashdance. My name is Takis and I'm a costume and set designer. Jeg tror det er en fantastisk gjeng som skal gjøre Flashdance. Første leseprøve er jo litt sånn første skoledag. Det er litt sånn elektrisk stemning. Det er en fantastisk gjeng. Dette tror jeg kommer til å bli utrolig morsomt. Jeg synes det er så kult at Flashdance kommer til Norge, og at jeg får være med på Norgespremieren. Det er superfett. Alex er vel på mange måter en sånn dansende Ronja Røverdatter. Vi har egentlig bare suttet på kammersen og lest manuset, og har tenkt meg, så skal det nå låte å være. Men så når dette kommer til liv, det er helt magisk. Det er helt fantastisk.